Det er jo om å få prøvd ut dette drivstoffet og få en skikkelig troverdig verifikasjon av at det virker. Og at vi ikke får noen problemer med det. Og så har vi jo fått med Toyota. Det eneste stedet i verden Toyota er villig til å teste dette, det er jo faktisk med oss. Vi er veldig fornøyde. Vi mener at dette sprang fremover for et bedre miljø, rett og slett. Det er derfor vi er her i dag. Biodiesel kommer från vegetabiliskt ursprung, alltså från naturen. Och med de råvarorna som används så är det ju mer än 85% av koldioxiden som är förnyelsebar. Som är någon större skillnad. Och det, den andra skillnaden utsläppsmässigt är ju det att de flesta utsläppsparametrarna är klart lägre utsläppsvärden mellan 50-70% ungefär mot fossil diesel. Vi går over til biodiesel, for det første så har vi en konkurranse som er beina på markedet. Vi prøver å kjøre mest mulig miljørettet hele veien. Vi forteller jo kundene også hvor flink de skal være å sortere og være miljøvennlig. Og i den henseende så har vi funnet ut det at kan vi også profilere på at vi også tar vare på miljøet. Ikke bare på avfallet, men også omgivelsen rundt oss med å kunne bruke råstoff som vi selv henter inn. Vi har 20 biler som ruller i firmaet, og vi regner med å ha en besparelse på i sted mellom 500 og 700 000 kroner i året på utgiftene. Sånn at dette her skal være et satsingsområde for Rangshals i Bergen, og vi håper det skal spre seg til resten av landet i andre avdelinger. Så vi er foregang og prøver, som vi alltid skal være best i Bergen.